LOBAS Solar ganske unikt. De tenker litt spesielt. Altså, la oss si her I Norge da, på klima her som ganske hardt, med veldig store snølaster for eksempel, så må de ha skikkelig produkter på taket. Og det LOBAS Solar har gjort at de har tenkt litt på gode dimensjoner, der systemet også skal være lett med aluminium, det skal være holdbart og tåle det klima som finnes I Norge og I Skandinavia, samtidig som de tenker bærekraft ved å bruke for eksempel Hydro CIRCAL, våres egne grønne legering fra Hydro. Vi bruker aluminium I våre installasjoner fordi at det et sterkt materiale, det har lav vekt, det lett å arbeide med, korrosjonsbestandig, og det fremstilt på en bærekraftig måte. Kundene våre etterspør mer og mer miljøvennlig materiale, og da det ekstra kjekt at vi klarer å levere et supert produkt som CIRCAL aluminium Hydro CIRCAL jo en produktserie som består av minimum 75% gammelt skrot. Altså, det betyr jo egentlig at til og med bestemora di sin gamle sykkel, som kanskje har levd livet, den har vi da delt opp I deler, smelt om at aluminiumen, og nå har vi brukt det metallet, eller denne aluminiumen, inn I disse profiler som vi ser på taket her. Så vidt vi vet, så vi de første I landet som leverer resirkulert aluminium, CIRCAL aluminium, som standard til solcelleinstallasjoner. Dette vi stolt av, at LOBAS Solar og deltar I det grønne skiftet.